Takk, president. Man må jo stille seg spørsmål av og til hvorfor store omstillingsprosesser i det offentlige så krevende og så vanskelige og fylt av jammerdalsretorikk. For det jo dette også et eksempel på. Jeg tror noe av svaret på dette jo selvfølgelig at det med en viss omstilling så følger det ubehag. Det tror jeg vi skal være enige uansett hvem som posisjon og opposisjon. Men allikevel, man har store omstillinger i privat sektor som går aldeles glimrende, og hvor de ansatte gleder seg å gå til arbeidet. Jeg tror det noe iboende i vårt system, altså sykehussektoren, som drives politisk, og det at man har en tendens til å undertrykke rapporteringer om feil, fordi man frykter det politiske ubehaget, det å bli kritisert for gjennomføringen. Jeg tillater meg å karakterisere redegjørelsen fra statsråden her i dag som en redegjørelse med skrivebordsperspektiv. Og det kan i og for seg være et riktig perspektiv hvis man befinner seg i et kontor. Men for de som befinner seg i en organisasjon og som møter krav om kvalitet og skal møte pasientene med respekt, så det faktisk organisasjonsperspektivet, de ansattes perspektiv og pasientperspektivet som det riktige. Og hvis det da en virkelighetsforskjell mellom skrivebordsperspektivet og organisasjonsperspektivet, så må man i hvert fall være bedre enn statsråden til å forklare Stortinget hva denne forskjellen kan bestå i. Ren taktikkeri fra de ansattes organisasjoner eller fra legene, eller at folk motvillige, kan det da ikke være. Da det jo også slik at man også må lytte til det alvorlige vitnesbyrdet som ligger i at styret skiftet ut, og det gamle fant ikke grunnlag for å fungere under de daværende rammebetingelsene. Daglig leder har trukket seg, og dette altså mennesker som følger bedriften på nærmeste hold og ser den i øyenhøyde, mens andre ser den fra sitt kontor, president. Og det da vi må spørre, det et rimelig samsvar mellom de ressursene som stilt til disposisjon, og de oppgavene som skal løses? Ja, man skal altså ha en stor organisasjonsendring, og midt oppi det hele så skal man også ta ut effektiviseringsgevinsten, mens alle som har vært noe i nærheten av fusjoner i det private næringsliv, vet jo at først må du gjennomføre investeringer, du må bygge nytt, du må ha det på plass, og så må du faktisk være villig til å gjøre pukkelinvesteringer innledningsvis, hvor du bruker noe mer penger i en omstillingsfase. Så kan du hente ut rasjonaliseringsgevinstene, for ellers går det utover kvaliteten på produktet. Hvis man gjør det i privat næringsliv, så mister man jo kundene, og det har man jo selvfølgelig ikke råd til. Så det denne bagatelliseringen av problemene som fører oss lengre fra både pasienttrygghet og en forsvarlig omstillingsprosess, president.